Hallo, og velkommen tilbake til Fidebist med Hilder. Yay! Jeg har mye nytt å vise dere. Jeg har gjort kjempemasse. Ja, det har jeg. Her er det flotte huset mitt. Det er ferdig. Det er faktisk ferdig. Tenk på det. Eller, ja. Det står en gris. Ja. Åja, han bare liksom tullet seg gjennom veggen litt. Jeg har fått besøk av, husker dere, den grisen i første episode som ikke ville bo med meg. Han har nå funnet ut at han ville bo her, og han har stiftet en familie. Han har funnet seg en kone og fått en liten grisunge. Hvor søtt er ikke det? Hallo, hallo lille venn. Hvor så søtt. Ja, han var veldig søtt. Her er da første etasjen. Jeg har tatt det flotte valget å ha gras som gulv. Jeg synes det var en veldig fin grønn farge, så hvorfor ikke? Jeg har en kobbelstol. Den er litt hard å sette på, men den funker. Og så har jeg en hems her oppe, som jeg søver på. Det er veldig kjekt. Men den er ikke spesielt trygg da, for det er ikke noe sånn greier her, som hver gang jeg egentlig stiger opp og skal gå noe sånn, så går jeg heller den her veien, fordi at jeg går fortere enn trappa. Det er ikke helt bra. Skal vi se hva mer jeg har gjort. Jeg har høgd kjempemasse tre, og flata ut området, noe fryktelig. Jeg vet ikke om dere husker hvordan det så ut her, men det var mye mer tre og sånt. Og så ser dere jo der marble-tingen da. For jeg har jo minet en god del da, for å si det sånn. Mens dere har vært borte, tenkte jeg å si, mens jeg ikke har spilt inn. Så jeg har fått tak i litt marble, og det her blir da omrisset av biblioteket da. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men her blir inngangspartiet, tenker jeg. Eller, det her blir ikke hovedinngangspartiet, men jeg skal ha liksom, det skal være tak over her, men det her delen er liksom utendørs. Det skal ikke være vegga på den her delen. Men her skal det være vegga, og her blir det i dør. Og det her er da hovedrommet. Det blir ganske stort, tenker jeg. Her blir det kanskje i dør, tenker jeg, ut mot hagen min, eller hva det enn blir. Og her skal det være en utstekker av biblioteket. Altså, det blir vel tre rom her da, tror jeg. Og så blir da hovedinngangspartiet mitt sånn cirka her. Sånn her. Sånn cirka. Har vi noe? Nei, vi har ikke noe markert med. Nei, men her blir det da. For parken ligger jo der borte. Så jeg tenker det er greit å liksom ordne en sti som går, eller en vei kanskje til og med, som går derifra og hit. Og så hadde han Svein, Epic Dimitar, en sånn god idé. For her skulle jo egentlig hovedinngangen min være. Det var sånn jeg hadde tenkt. Men tingen er at jeg har ikke noe lyst til å putte en masse jord på der og vattnet her. Så jeg tenker at jeg skal bygge en inngang i kjelleren, som folk kan kjøre båter inn i. Så folk kan kjøre båter inn i biblioteket. Om det blir bra, det vet jeg ikke, men jeg håper det. Jeg synes egentlig huset er ganske fint, det. Det eneste er at vinduene er kanskje litt for lav. De er liksom gulvhøyde. Men det er litt greit, for da kan man stå sånn og bare se, i stedet for liksom å hoppe inn, da. Hva nytte har gjort? Jo, jeg har minet en god del. Jeg har høgd kjempemasse tre. Altså, dere husker jo det var en gigantisk skog her. Se her hvor masse tre jeg har. Det er helt sjukt. Jeg har også litt stein, for jeg har jo minet litt. Funnet litt med marble og sånn. Har litt jord, som dere ser. Det er jo kjekt å ha. Har ikke så mye mat. Så det er vel en av tingene jeg bør gjøre etter hvert. Jeg har over en liten tur bort til The Villagerne. For jeg kom på at det var noe lys som jeg ikke hadde tatt med meg.
Og jeg syns, ja, de ser egentlig litt ut som fakler, men jeg syns de var litt penere, egentlig. Jeg vet ikke hva dere syns. De er litt mer sånn hvite i alle fall. Jeg vet ikke. Ja, her... jeg tror jeg har mer hjerne enn... Ja, der var hjerne mitt, ja. Tror om det er mer her også. Det vet du, tinn. Ja, her ser dere det jeg har minet da. Tungsten, vet jeg ikke hva man kan bruke det. Jeg tror ikke man kan bruke det til noe foruten om noe sånn her hemmelig oppskrift eller noe sånt. Men jeg har jo fått litt jern, det er jo kjekt. Jeg har ikke funnet en eneste diamant ennå da, det er jo litt trist. Men det kommer etter hvert. Oi, nå har gissegrisen vært stor. Det er jo koselig. Og jeg har også sett en ting her. Det er noen som har plassert en kista utenfor huset mitt. Så jeg lurer på om jeg kanskje bare må lese den først da. Mystiske fjellet av Epic Dimitar. Hvor jeg kan stå her at med vannet og lese da. Blir litt sånn, ja, stemning da. Hallo, Hildur. Jeg har merket noe rart oppe med fjelltoppen til venstre for deg. Det er noen merkelige skapninger der. Jeg vet ikke om de er onde eller hva. Lurt å få sjekket det. Med vennlig pirathilsen, kaptein Dimitar. Hæ, til venstre for meg. Man må huske at han sto her sånn når han... Når, ikke skrev da, men når han levert boka. Så de er vel kanskje her da. Og jeg har jo lagt merke til at det er sånne, her, sånne flyvende ting her. Det er ganske mange sånne, faktisk. Så jeg lurer på om det kan være en sånn spawner der oppe, eller noe sånt. Jeg vet ikke. Jeg klarer ikke helt å tyde hva som er der oppe. Men det kan være noe skummelt. Men jeg synes dere flyvetingene er veldig, veldig sterke. Så jeg lurer på om jeg kanskje må... Vet ikke, jeg forbereder meg på noe vis. Må i alle fall ha mat med meg. Det blekket trenger jeg kanskje ikke å ha med meg. Jeg har 6 piler. Jeg har litt jern. Man kan jo ordne sverd og sånne her greier. Kan man ikke det? Sånne grønne greier. Men jeg tror ikke man kan ordne rustning med det. Og sånn. Det trenger vi. Skal vi se da. Eller det trengte vi jo faktisk ikke når jeg tenker meg om. Men den også. Kanskje ordne... Vet ikke. En hjelm. Og... sko. Jeg har jo noe rustning fra før av da. Men... den er jo ikke så bra. Den er veldig fin og lilla og sånn. Men det er egentlig det. Vet du, det kryr av griser her. Det virker litt som at de grisene der kanskje har løst ut igjen, men nå har de jo bestemt seg for hva her da. De kan jo drive og ombestemme seg hele tiden. Sånn, det har vært litt like her. Må vel legge dem der da. Tror dere jeg liksom er... jeg må kanskje ha en pickaxe når jeg tenker meg om. I tilfelle det er en spawner der, for da kan jeg ødelegge den, sant? Eller har jeg lyst til å ødelegge den? Er det ikke litt artig med sånne spånere, da? Eller bør jeg ødelegge den første gang? Jeg vet ikke hvorfor jeg ordnet i 3 øks. Det er sikkert bare... Jeg hadde sikkert noe krise eller noe sånt. Det begynner egentlig å bli mørkt nå, men jeg kan gå opp og se. For alt jeg vet, så dør jeg liksom, så... Jeg må ordne en skikkelig sti opp hit. Det er jo sikkert fint her oppe uansett, så... Hallo? Kanskje hvis jeg går videre denne veien? At... Ja, her ser det ut som... Det er masse tre i veien. Sånn. Wow, det er noe blått med ansiktet bortpå. Det er flere sånne med ansiktet bortpå. Jeg er litt redd.
Oi! Jeg tør ikke å se på hva det for noe akkurat nå. Jeg litt redd. Hallo? Det var jo ikke noe skummelt. Det var jo ingen der. Oi, hvorfor gikk jeg den her veien? Ja, ja. Det går bra. Au. Er det lyd på Minecraften min? Jeg har hørt ingenting, faktisk. Jeg får sjekke når jeg kommer inn her. Jeg tror jeg må ta fram sverdet mitt. Sånn i tilfelle. Men jeg tror det var bra. Men det var... jeg trodde virkelig at det skulle være skikkelig skummelt der borte. Det er noe sånn. Det gikk greit, Gisse. Det gikk greit. Ja. Nå blir døren syk i mer. Ja, det skal være lyd, så jeg håper dere hører det. Jeg hører det ikke, da. Skal vi se hva jeg fant. Jeg fant et brød, en musikdisk med mål, 5 rubiner, 5 kopper, 3 tinn, en taubit, takk. Tonium pickaxe, tomen, jeg vet ikke hvordan man sier det en gang. Det er noe tomcraft, tomium, kanskje, jeg vet ikke. Det er noe tomcraft-opplegg i alle fall, så den kanskje noe spesielt med. Det får jeg nesten finne ut. Vete og... cocoa beans! Yay! Og en silver ingot, og en sal. Så jeg kan faktisk... det var en gris der ute. Jeg trodde det var et monster der ute som sto her, men det var ikke det. Jeg får bare legge det her nede her. Skal vi se... det er ikke noe mer som skal dit, nei. Sånn. Altså, den pickaxen får ligge der, rett og slett. For jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre, men... men jeg tror jeg kanskje må ha en kiste til, for jeg har ikke plass til alle sakerne mine. Ser det ut som... kanskje jeg bare skal ordne det, når jeg først er i gang. Ja. Vi får sats på at det funker. Sånn. Den edderkopp, var det ikke? Det er en som rir på en sånn edderkopp. Hallo. Det var litt vanskelig å se, da. Men dere har kanskje sett sånne før. Jeg blir bestandig overrasket når jeg ser sånne. Men egentlig så er de jo ikke så uvanlige som jeg skal ha det til. Jeg tror bestandig at de er veldig uvanlige, og så bare, nei. De er ganske vanlige, Hilde. Skal vi se. Se på han her. Han var ikke så vanskelig å ta heller. Hihi. Jeg er flink. Oi, jeg stengte meg ute, tydeligvis. Så flink er jeg. Gisse, hva du gjør oppå der? Hva du gjør? Du får ikke lov til å være der oppe. Det er bare jeg som får lov til å være der. Så, gå bort. Sånn, flink. Flink, Gisse. Oi, fy som vil inn. Men... oi. Men du får ikke inn. Eller kommer du deg inn liksom døra? Skal vi prøve? Jeg tror ikke han kommer seg... eller hun, kanskje. Jeg tror ikke den kommer seg inn døra, skjønner du? Og jeg ville egentlig ikke miste noen av gissene mine. Kom da. Kom da, kua. Kom da. Tror om det er nok om jeg bare slår vekk den her? Eller er du for høy? Jo, jeg er for høy. Nei! En er gissen! Oi! Det er skiltet mitt for sånt fest. Kom, kua. Kom da, kua. Sånn. Men nå er det bare en gris. Tydeligvis. Det rimer. Men jeg finner vel flere gisser etter hvert. Vi får ordne en gissefarm, tror du ikke det?
Men vi har ikke så mye mat. Så vi skulle kanskje ordne en farm. Vi kan putte noe gullerøtter og poteter. Vi må også ordne en soppfarm. Jeg liker soppa, og jeg liker å plassere sopp. Jeg synes de artig når de driver å spre seg og sånn. Det var bare dere. Jeg blir sånn helt panisk nesten når jeg her. Alene. Det er jo skummelt, er det? Skal vi se? Sånn? Er det nok? Altså, det er hen-kun. Vet jeg ikke helt hva jeg heter. Om det er noe tomcraft eller hva det er. Flaks. Da kan vi for så vidt plante litt mye, da. Da får man tau, da. Vet ikke hva vi kan bruke tau til, men det er noe så. Corn kettle får vi... Jeg tror man kan ha popcorn og korn til det. For jeg ordnet jo en gave til han Adexio en gang, der jeg ga han popcorn. Så jeg tror det var ifra den da. Vi må få i gang biefarm etter hvert, tenker jeg. Jeg vet ikke. Jeg synes det er... Jeg har ikke helt forstått meg så veldig mye på bie og sånn. Men jeg vil jo ha flere tre og sånn. Ei, ikke stjæl jorda mi! Fy! Slem, Enderman. Du er slem. Fy! Ja. Det går bra. Hva kua skal hete da? For grisen har tydeligvis... Jeg kan ikke kalle den for gisse. Gisse-gis. Det blir litt for sånn barnslig. Jeg kaller han heller for Francis. Etter Francis Bacon. Men da kanskje kua også må ha en sånn filosofinavn da. Kan ikke du hete Nietzsche da? Sånn, Francis Bacon og Nietzsche. Ja. Yay! Jeg liker filosofi, ok? Det går greit. Skal vi se, skal vi tørre å gå ut der? Det ser ut som det er noe creeper og so i lende, tenkte jeg å si. Den veien. Og en zombie. Men zombieene tar vi lett. Det er bare dere creeperene som er litt skummel. Men jeg tror det går greit. Hva du gjør der oppå? Svein? Hvorfor er du på mitt område? Oi, se der du. Der er jo det lysene. Kanskje de bare kommer ut på natta? Det er faktisk mulig det. Bare jevne ut litt her sånn. Tror det blir bra. Kan jeg begynne med farmen her sånn? Det blir jo ikke noe fancy farm. Oi, men jeg er tydeligvis skikkelig noob i Minecraft da. Jeg har glemt å ordne meg en sånn... hva det heter på norsk da? På engelsk heter det jo ho, sant? Nei, men... ja. Dere har egen inngangsdør da. Dere får bare være sånn. Jeg trenger en ho, i alle fall. For... man må liksom snu marka og sånn, sånn at den blir fruktbar. Wow. Det har vært en spade, Nietzsche. Nietzsche tror sikkert at jeg er skikkelig Minecraft-noob nå. Kan ikke oppskrifta på en hoe engang. Men det kan jeg faktisk bare glemt meg litt, ok? Au! Men, hvor ble det av? Den er der bortpå. Vær snill nå. Jeg har ikke gjort deg noen ting, noensinne. Og likevel så skader du meg. Jeg lot til og med spåneren deres var i fred. Jeg vet jeg stjal alle tingene deres og sånn, men... Bare prøv å ta den. Hjelp. Kom da. Jeg tror den bare står og tenker. Jeg når jo ikke opp det den da. Nei, jeg klarer ikke å skyte den heller, vet dere. Jeg er for dårlig til sikt, rett og slett. Sånn. Skal ha korn.
der sånn. Oi, jeg hadde masse korn. Jeg tror kanskje det her blir nok, egentlig. Og så bare tar jeg bort litt her. Jeg liker at ting er på rett linje og sånn. Så kan vi ha flaks. Oi, ups. Sånn. Der. Det blir bra. Tror du ikke det? Vi kan ta bort ei rad til, da. Så kan vi få plantet ut alle flaksene våre. Jeg vet ikke hva vi trenger tråd til, men det er sikkert et eller annet. Og så er det den vi har igjen. Ikke det? Nei, vi mangler jo også... Hva heter det? Sugar cane, selvfølgelig. Hva er det på norsk? Sukkerpinja? Nei. Sukkerrør? Nei. Jeg vet ikke. Dere får fortelle hva det er for noe. Rett og slett. For jeg kommer ikke på hva det er for noe. Sukkerrør, kanskje. Den skal ikke stå der. Sånn. Dette var jo en flott farm. Og der kommer det regn. Og det er jo egentlig perfekt, for da får du plantene mine ekstra vatten og sånn. Og det er jo flott. Ikke sant? Ja. Men da skal vi avslutte denne episoden. Gå inn, kua. Sånn, flink. Flink, nytje. Flink. Ja. Ok. Da snakkes vi senere. Fortell meg gjerne hva dere syns om huset, og om dere forstod ideen til biblioteket, så fortell meg hva dere syns. Tror dere det blir bra og sånn? Eller ser det helt forferdelig ut, og bør jeg heller gå for en annen stil? Vi snakkes. Så, ja. Ha det bra! Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.